Jeg skiljer ikke hvordan man som kristen politiker kan være limer i nøkron flotje som ikke klart hever tingen i åra i sine velskra at hese flokkeren stender fyrir heson og heson og er av kristelig og frafallstøyen hvordan man i slukken tøyen som i det kan heldre velge at være i borgerlig flokken eller flokken som vil velge hatt og hatta men ikke sentrera seg om de kristne virene, de kristne virene i okkara tøy er totalt under alloppet, som ångan du fyr. Men man som kristen, oppvaksen i tøy til menigheten, virken i tøy til arbeidene, stiller opp i en flotje som iverordna er fire badna slaktan av badnen, og liberaler, og er kjenter som en liberaler flokker. Tu savnar stemmene fra de kristne til å styrke en liberalan flokk som fremur godløys i landet noen. Jeg var bare til å ta en slukke med og stende framfor meg og smøylist og byr om mine stemme. Så sier jeg bare til at jeg stemmer for de kristne vir noen. Og en for flokker som sentrerer seg om å fremja og som iverordna stender for badna slaktan. Han kan vente om. Innast til åttast. Så er det av godelig lort. Det her stemmer, det er søgne der jeg stemmer på det. Det kan du vite at du klodde. Så ble det bare så kaldt inne, og så blev folk purast att det var vad säger han alltså hur så äggvisligt som att här alltså män var så fittor och småla fittor en clowner och så nämner man också muslimerna jag ska ha jag stämmer inte för någon utan han är fullkomliga nu skarpt avgjörder om till vi ska hålla muslimerna av pavan låta mig utanför det varje. Ja, nu må jeg passe på hva jeg sier. Hvorfor? Han kunne ikke uttale seg. Han er limer en liberal og flotje, og her var andre folk som hørte hva han sier. Han kunne ikke uttale seg. Virken i menigheten, virken i tog til arbeidene og iverordene i landet noen, og tatuerer av her og der ved Guds navn og ditten datten, tatoveringar. Jeg har ikke lyst til i Mosebøkene at Gud sier, det skulle ikke merke at jeg har holdt. Det er bare Mosebøkene her. Ja, men det er Gud som sier det. Det er alt så skuit bort i høyden noen. Det er voldrent og utvattnet og smøylande djekkaskorstar verslige kloddar av njerar vir. Og røyna samla stemmene fra de tryggvante. Ja, men er også en tryggvante? Tryggvante to? Takk det saman til klodde. For mer er det synd å stemme på en politiker som ikke klart sier til at han vil arbeide imot det tog, imot det reivaresignan, imot det drapet av avfattebaten, og imot det tog at løyva islam inn i farger. Det er satans orst som vekser og teker land i iver. Men de du vel høyre Jakob Vestergaard, jeg ikke trodde at til hans her. Han er en av jaunare med over. Men hatt så mye veit han. Ja, men altså han er politistor og sysler med over sort at så mye vid og forstand kan skjolta en sambands, kan skjolta en jaunare med over heva. Hoksa der til. Men så kommer så unga sambandsmän och jag kan nu må jag passa på att det ska det säga och så vänder sig bara fram här och kan inte säga. Och tål inte face det som jag har sagt. Blir bara rejer skorsten pura ettla vi och rymer. Mina stämmer för han inte det så pura sig kurst. Som säger vi han är stämmer först och främst för de kristna vi någon så kan allt annat ha en lust. En tunnel mardla minne eller
tann latten eller fudjaljan framma, vi vet ikke finnes det kan fudjaljan framma. Folk har bara minne pengar om hente. Pengarna rackar bara stittre. Kan nytta det? Hvordan kunne vi hava Guds verlig signing? Ta i falsk så godlest som det Det kunne vi ikke hava. Det så det som jeg stemmer for. Og jeg var ikke for den jeg ikke stemmer for. Og jeg klar å si det. Så alltid under rommet vi en 5-6 folk inne. Det fløyte jeg.